Velkommen og god morgen her fra Studio G17 i Oslo sentrum. Vi skal snakke om arbeidsmiljø den neste timen. I IA-avtalen så er det etablert en nasjonal arbeidsmiljøsatsing, og Arbeidstilsynet, Statens arbeidsmiljøinstitutt, NAV, Petroleumsinstituttet, går sammen med partene i arbeidslivet for å få virksomheter til å jobbe enda mer systematisk med arbeidsmiljø. Og som en del av denne satsingen så lanseres i dag arbeidsmiljøportalen. Det er bra greier, og det skal vi snakke mye om den neste timen. Det er altså en stor verktøykasse, og vi skal høre etter hvert hva slags verktøy som finnes oppi der. Og så vet vi da at norske arbeidsplasser er jo verdensledende på arbeidsmiljø, men likevel så er en av fem sykefraværsdager knyttet til arbeidet eller arbeidssituasjonen, og det utgjør 5 millioner årsverk, og det er kostbart. At folk skal ha en bra dag på jobben, ja, det er viktig selvfølgelig for folk selv, men også for økonomien. Men aller først i dag så er det en glede å gi ordet til den, hva skal vi si, dobbelt statsrådarbeidende Henrik Asheim, arbeids- og sosialminister nå. Vær så god, Henrik. Tusen hjertelig takk for det, og kjære alle sammen. Jeg er veldig glad for at vi kan samles her i dag til dette viktige webinaret om IA-avtalen og hvordan vi fremover skal jobbe for å sikre et godt arbeidsmiljø for alle. I disse dager så er arbeidsmiljøet svært påvirket av den pandemien vi selvfølgelig står oppe i. Og det kan slå ut på veldig mange måter. Men vi vet i alle fall en ting helt sikkert, at de aller fleste er berørt av dette, også på jobb. Mange har hatt et langvarig hjemmekontor, med de helt egne utfordringene som det fører med seg. En undersøkelse fra HMS Norge den viser at ergonomi, fraværende eller uklar ledelse, samt angst, stress og psykiske problemer, er de største arbeidsmiljøutfordringene under nettopp koronapandemien. Vi kan slå fast at arbeidsmiljø er et svært aktuelt tema akkurat nå. Og i dag så skal det handle om IA-avtalen. Det viktigste arbeidet som gjøres under den. Men la meg først si, veldig mye er bra i norsk arbeidsliv. Vi har jevnt over gode arbeidsplasser og en høy standard. 9 av 10 i Norge sier at de trives på jobben sin. Likevel så må vi erkjenne at både sykefraværet og frafallet i arbeidslivet er for høyt. Dette var vi også enige om i 2001. Da vi inngikk den første IA-avtalen. Og begge deler gjelder den dag i dag. Regjeringen og partene er derfor enige om to hovedmål. Å få ned sykefraværet med 10% sammenlignet med 2018-nivå, og å redusere frafallet i arbeidslivet vårt. Begge deler er store og krevende oppgaver. Men det er avgjørende at vi klarer å lykkes. STAMI har anslått at over en tredjedel av sykefraværet skyldes forhold nettopp på arbeidsplassen vår. Dette er den delen av sykefraværet vi trolig har størst sjans til å nettopp få gjort noe med. Og jeg vil peke på to nye grep i den nye avtalen som vi særlig håper at kommer til å gi resultater. For det første så skal vi innrette innsatsen der det virkelig gjelder, ute på arbeidsplassene og gjennom det lokale partssamarbeidet. For det andre så må vi få til en nytenking om hva arbeidsmiljø egentlig handler om. Arbeidsmiljø handler om arbeid, enkelt og greit. Det betyr at vi skal fokusere enda mer på hvordan arbeidet planlegges, organiseres og utføres ute på den enkelte arbeidsplass. Da må vi også erkjenne at arbeidsplassene er veldig forskjellige og har utfordringer som må løses på ulikt vis. For å lykkes må vi vite hvilke tiltak og virkemidler som fungerer. Derfor er nettopp utviklingen av kunnskap om hva som virker et helt sentralt element i den nye avtalen. Det er også hovedgrunnen til at vi er samlet nå i dag. For å avduke på en litt sånn digital måte den nye flotte arbeidsmiljøportalen. Her må jeg gi litt ekstra kudos til de 4 store IA-etatene, som sammen med partene har jobbet frem en kjempegod portal som blir et nyttig verktøy for mange.
Tanken er at portalen skal være en felles plattform for utveksling av bransjespesifikk kunnskap og ulike erfaringer. Arbeidet så langt virker lovende, og jeg ser veldig frem til å få høre mer om både arbeidsmiljøsatsingen og arbeidsmiljøportalen her i dag. Tusen takk for oppmerksomheten så langt. Takk skal du ha, statsråd Henrik Asheim, og han blir også med oss senere i denne sendingen, da vi skal ha en paneldiskusjon her. For frem til klokka 10 så skal dere møte alle aktørene som står bak denne arbeidsmiljøsatsingen, da, som er en del av IA-avtalen. Og dere kan også kunne stille spørsmål etter hvert, og jeg vil gi dere tydelig beskjed om når det blir mulig. Og uten kunnskap da, så blir det jo lite innhold, og en etat som virkelig bidrar med kunnskap og fakta er Statens arbeidsmiljøinstitutt, STAMI, og her skal direktør Pål Molander fortelle mer om arbeidsmiljøportalen. Hei, jeg er Pål Molander, direktør i Statens arbeidsmiljøinstitutt, STAMI. Vi holder til her, og hos oss så jobber det over 130 høyt kvalifiserte, topp motiverte medarbeidere. Vi skal utgjøre en forskjell og bidra til å sette norsk arbeidsliv i stand til å jobbe enda mer kunnskapsbasert og bedre med sitt arbeidsmiljø. Vi skaper kunnskap hver eneste dag. Men hva hjelper det hvis ikke denne kunnskapen når ut på den enkelte arbeidsplass? Fordi det er der kunnskapsbehovene er, og det er der jobben må gjøres. De fleste av våre ansatte er nå på hjemmekontor, men bli med inn, så tar vi en titt allikevel. Arbeidsmiljøsatsingen under IA-avtalen handler nettopp om dette, at vi skal få virksomhetene til å jobbe enda bedre og enda mer kunnskapsbasert med arbeidsmiljøarbeidet sitt. Satsingen er todelt, grovt sett. Det handler om en kunnskapsutviklingsdel som STAMI har fått et hovedansvar for, så handler det om en veivisingsdel som Arbeidstilsynet, Petroleumstilsynet og NAV har fått et hovedansvar for. Men først og fremst så skal vi samarbeide om dette. Arbeidsmiljø, det er en viktig, men ofte undervurdert årsak til sykefravær og frafall, og IA-avtalen. Det handler nettopp om dette, om å prøve å forebygge og redusere sykefravær og frafall. Og vi trenger økt sysselsetting i landet, og arbeidsmiljø, det bidrar til å ha flest mulig i arbeid. Og det er helt avhengig av for å sikre vår fremtidige velferd. Men i Norge så er vi jo allerede helt i verdenstoppen på arbeidsmiljø. Og en ytterligere forbedring, som vi er helt avhengig av, vil ikke komme av seg selv. Det vil kreve en mer kunnskapsbasert tilnærming. Og en bransje og en yrkestilnærming vil bringe oss et godt stykke videre på den veien. Så arbeidsmiljø, det avhenger av hva dere gjør på jobb. Det er forskjellig mellom yrker og bransjer, og det er forskjellig mellom bedrifter, og det kan til og med være forskjellig mellom avdelinger i samme virksomhet som gjør nesten akkurat det samme. Derfor er det så viktig at vi jobber kunnskapsbasert og ikke minst differensiert med fokus på det som er et forbedringspotensial akkurat hos dere. Arbeidsmiljø, det er forskjellig for lærere, og det er forskjellig for kokker og de som jobber i kantine. Det er forskjellig for sjåfører, for de som jobber i helsevesenet, eller om du jobber med renhold, eller de som jobber i laboratorier, eller for de som jobber på fryselager, eller om du jobber i verkstedindustrien. Eller om du er resepsjonist, så er altså arbeidsmiljø forskjellig, og det krever derfor ulike tilnærminger. Dette er en vitenskapelig artikkel, og den tar det ofte flere årsverk å lage. Men en svale gjør ingen sommer. Og for å kunne si noe sikkert på vitenskapelig grunnlag om et felt, så trenger man mange, mange, mange sånne for å konkludere. Og derfor så lager man såkalte systematiske kunnskapsoppsummeringer, hvor man samler all litteratur innenfor et felt, og rangerer disse, og kvalitetsvurderer de. Og STAMI etablerer nå en slik enhet som en del av arbeidsmiljøsatsingen. Det er en fantastisk nyhet, og vil bli et veldig solid kunnskapsgrunnlag for parter og myndigheter. Nå er vi i toppetasjen på STAMI, og her holder Nasjonal overvåkning av arbeidsmiljø og helse til, NOA. Dette er flinke folk. Vanligvis har NOA henvendt seg til fagfolk, men nå tar vi det enda lenger.
Nå skal vi treffe det enkelte virksomhetsnivået med ledere, tillitsvalgte og verneombud der, slik at disse skal få bransjeprofiler som de kan kjenne seg igjen i. STAMI vil også som en del av arbeidsmiljøsatsingen styrke den generelle forskningsinnsatsen, og i sum vil all ny kunnskap og etablert kunnskap ved STAMI danne et veldig godt kunnskapsgrunnlag på feltet. Og det vil vise retning også for de som skal drive med veivising. I sum så vil all den kunnskapen her også danne grunnlag for STAMIs storsatsing «En bra dag på jobb». Dette er et konsept som er testet ut i 40 virksomheter i 4 forskjellige bransjer med veldig gode resultater. Noe av det beste vi har i Norge er trepartssamarbeidet. Og i IA-avtalen så har arbeidstager- og arbeidsgiversiden forpliktet seg til å jobbe sammen om arbeidsmiljøarbeidet. Og den tredje parten, staten, skal bidra med kunnskapsbaserte verktøy og virkemidler. For verdens beste arbeidsliv fortjener verdens beste arbeidsstøtte. Dette skal vi få til sammen. Dette skal bli bra. Vi skal gjøre det for fremtidig velferd. Vi skal nå vende blikket til Trondheim. Der sitter direktøren for Arbeidstilsynet, Trude Vollheim. Klar, Arbeidstilsynet er en av 4 etater som står bak dette prosjektet. Og nå skal vi høre mer om hvorfor denne satsingen er viktig. Ordet er ditt, Trude Vollheim. Takk skal du ha. Hei alle sammen. Arbeidstilsynet ønsker å gratulere både statsråd, parter og de øvrige etatene og andre samarbeidsparter med åpningen av den nye arbeidsmiljøportalen. Dette er en satsning som vi i Arbeidstilsynet er stolte av å være en del av. Evalueringen av den forrige IA-avtalen viste jo at det fortsatt er behov for innsats på det forebyggende arbeidsmiljøet. Og det kan vi bekrefte. Fra vår nære kontakt med arbeidslivet så vet vi at virksomhetene er veldig ulike, både når det kommer til evne og vilje til å jobbe med arbeidsmiljø. For oss så vil denne satsingen innebære at vi får en forsterket kraft i det forebyggende arbeidsmiljøarbeidet. Satsingen vil være en viktig del av vårt arbeid ute i det norske arbeidslivet. Og det vil komme til uttrykk både i veiledning, i tilsyn og gjennom å gjøre gode verktøy tilgjengelig. Vi har opprettet en egen seksjon som skal være spydspissen i dette arbeidet. Men hele Arbeidstilsynet kommer til å bidra. Et sentralt mål for arbeidsmiljøsatsingen, det er at virksomhetene skal få hjelp til å jobbe mer kunnskapsbasert. Vi skal derfor bidra med kunnskap, men vi skal også bidra med kompetanse og verktøy. Så skal vi også bistå med å spre hovedbudskapet i satsingen om at arbeidsmiljø handler om selve arbeidet. Til tross for at mange virksomheter jobber godt, så er det fortsatt et stykke igjen til det forebyggende arbeidsmiljøarbeidet er nært knyttet til arbeidshverdagen. Vi trenger å få trykk på den forståelsen om at arbeidsmiljø, det handler om hvordan arbeidet planlegges, hvordan arbeidet organiseres og hvordan det gjennomføres. Derfor så er det så viktig med kunnskap, men også om kunnskap om konsekvensene. Vi vil bidra med å øke kunnskapen om hvordan arbeidsmiljøet påvirker både helsa og jobbengasjementet til de enkelte ansatte, men også virksomhetens resultat. Vi skal hjelpe og vise vei til bransjespesifikk kunnskap, og vi skal bidra til å peke på de mest vanlige arbeidsmiljøutfordringene i ulike bransjer. For vi vet at når tiltak på arbeidsplassnivå er basert på kunnskap, så er det større sannsynlighet for at de vil ha ønsket effekt. Ved å fjerne eller redusere kjente arbeidsmiljøutfordringer, så kan vi lage betydelige andeler av å få ned betydelige andeler av det arbeidsrelaterte sykefraværet. Og frafall kan reduseres. Og det er nettopp det som er selve målet med arbeidsmiljøsatsingen. Til tross for at bransjen har mange fellestrekk, så er hver arbeidsplass unik. Derfor så er det så viktig at den enkelte virksomhet selv finner ut hvor skoen trykker. For å hjelpe med det, så har Arbeidstilsynet sammen med STAMI,
NAV og Petroleumstilsynet utviklet arbeidsmiljøportalen, som altså lanseres i dag. Den inneholder bransjespesifikk kunnskap og verktøy. Og formålet med portalen er å gjøre det lettere å finne relevant informasjon om arbeidsmiljøfaktorer for den enkelte bransje. Portalen den inneholder nyttige tips til hvordan man kan jobbe med arbeidsmiljøet sitt både i praksis, og den har to flotte verktøy. Arbeidsmiljøhjelper og en bra dag på jobb. Disse verktøyene de legger til rette for at ledere, tillitsvalgte og verneombud på en enkel måte kan utvikle og forbedre arbeidsmiljøet sitt. Verktøyene setter fokus på både bevaringsområder og utfordringer i arbeidsmiljøet, sånn at hver enkelt skal finne gode løsninger som passer best hos seg. Målet er altså å utvikle treffsikre tiltak på arbeidsplassnivå, basert på kunnskap og tilpasset den enkelte virksomheten. Arbeidstilsynet har vært og skal være sterkt involvert i arbeidsmiljøsatsingen, og vi gleder oss til å komme i gang. Så oppfordrer alle som deltar på dette webinaret om å bidra til at dette nyttige verktøyet som arbeidsmiljøportalen er, blir tatt aktiv i bruk over hele landet. Arbeidstilsynet ønsker alle lykke til i dette arbeidet. Tusen takk for meg. Ja, takk skal du ha, Trude Valheim. Du blir med oss også senere, hvert øyeblikk, i en panelsamtale som vi skal ha her fra studio. Men før vi gjør det, så skal vi møte to av de andre etatene som også står bak denne satsingen. Det er Petroleumstilsynet og NAV, og vi skal nå møte de to respektive direktørene, Anne Myhrvold og Hans Christian Holte. Arbeidsmiljøportalen det er en kunnskapsplattform. Hele satsningen baserer seg jo på kunnskap. Den klargjør og overviser enhver tviler om at systematisk forebyggende arbeid det virker. Og det står i et positivt forhold til redusert sykefravær. Men som vi vet, sykefravær det er sammensatt. Vi forstår ikke godt nok omfanget og fordelingen og mønstrene som er for petroleumsindustrien. Vi arbeider derfor tett med partene for å forstå dette bedre, og vi knytter til oss relevant FoU-kompetanse. Dette gjør vi nettopp for å få et bedre bilde og for å legge en god strategi for vår oppfølging. Petroleumsvirksomheten under ett har ikke et høyt sykefravær. Det er ulikt fordelt, og vi ser at det kan være ganske høyt for enkelte selskaper, enkelte plattformer og på enkelte anlegg. Og vi er særlig bekymret for den høye endringstakten og omorganiseringene og, den høye oppmerksomheten det er på kostnadsreduksjoner. Hvis ikke dette styres godt, så kan det få negative konsekvenser. Petroleumstilsynet sitt hovedtema for 2021 det er på lag med leverandørene. Vårt hovedtema og denne arbeidsmiljøsatsningen det passer som hånd i hanske. 70% av arbeidet i denne industrien utføres av leverandører, og det er hovedsakelig her vi finner risikoutsatte grupper og et noe høyere sykefravær sammenlignet med operatørselskapene. For oss er det viktig å bidra til at leverandørene jobber godt med det systematiske forebyggende arbeidet sitt. Og derfor så er det en egen del i arbeidsmiljøportalen for petroleum. Og det kommer en egen versjon av verktøyet «En bra dag på jobben» for petroleumsbransjen også. Og det er viktig at selskapene jobber godt og involverer godt de ansatte og sørger for at dette arbeidet trekkes inn i det lokale partssamarbeidet. Petroleumsvirksomheten har mye gode systemer og godt arbeid, men vi finner allikevel forbedringspunkter i våre tilsyn. Og i tillegg til våre tilsyn så jobber vi videre med hvordan vi kan veilede. Vår veivisningsmuskel den trener vi og starter nå i disse dager opp et veivisningsprosjekt som retter seg spesifikt mot psykososialt arbeidsmiljø og forebygging av muskel-skjelettplager i petroleumsvirksomheten. Der er partssamarbeidet viktig, og selvfølgelig skal det baseres på kunnskap.
IA-arbeidet et felles løft. Vi vil jobbe videre sammen med de andre etatene og selvfølgelig sammen med partene. IA-oppdraget gjelder for hele NAV, og vårt mål at flest mulig virksomheter skal bli selvhjulpne i IA-arbeidet. På den måten så kan vi prioritere innsatsen vår mot de virksomhetene som har størst behov for støtte. NAV skal sikre helhetlige tjenester til arbeidsgiverne, og vi jobber kontinuerlig med utvikling av digitale tjenester til virksomheter for å støtte dem i IA-arbeidet. Tjenestene tilgjengelige fra www.nav.no, fra min side arbeidsgiver og fra idebanken.org. Fra min side arbeidsgiver så får virksomhetene tilgang til alle NAVs digitale tjenester for arbeidsgiverne, også den nye arbeidsmiljøportalen. Virksomheter som har behov utover de digitale tjenestene kan få prosessstøtte fra NAV Arbeidslivssenter i en tidsavgrenset periode. De personlige støttefunksjonene målrettes mot virksomheter hvor potensialet for reduksjon av sykefravær og behovet for bistand i det forebyggende miljøarbeidet størst. Folkens, arbeidsmiljø handler om arbeid. Og skal vi lykkes, det viktig at vi gjør mer av det vi vet virker. Derfor jobber vi i NAV sammen med Veiviserenheten i Arbeidstilsynet og Statens arbeidsmiljøinstitutt for å tilgjengeliggjøre og spre kunnskap om forebyggende arbeidsmiljøarbeid. Ja, det var NAV og Petroleumstilsynet. Og sammen med da fire statlige etater, så står da også 8 parter i arbeidslivet sammen om dette prosjektet, og nå skal vi høre hvorfor. Vi har mye å være stolte av i Norge. Vi helt i verdenstoppen på likestilling, på tillit mellom folk og produktivitet i arbeidslivet. Vi også ledende på digitalisering og har vist mange ganger at vi klarer å omstille oss. Vi har et effektivt og konkurransedyktig arbeidsliv, og vi vet at de fleste av oss trives godt på jobben. Dette har vi tall på. Det norske arbeidsmiljøet faktisk i verdenstoppen. Og vi vet at når ansatte med på å ta beslutninger, får og gis ansvar, så bygger det tillit, og arbeidsmiljøet oppleves som positivt. Dette vet vi skaper en viktig følelse av tilhørighet, og dette noe vi ønsker å styrke og bevare. Ikke bare i dag, men også i årene som kommer. Dette handler om å styrke det velferdssamfunnet som vi har bygd opp sammen. Et velfungerende arbeidsmiljø bidrar nemlig til å sikre både helse, livskvalitet, motivasjon, yrkesdeltaking og konkurransekraft. Vi vet at et godt arbeidsmiljø reduserer sykefravær og frafall. Og det finnes bare én måte for å opprettholde velferdssystemet og få enda flere i arbeid, det at vi jobber sammen. Derfor står vi sammen om avtalen om et inkluderende arbeidsliv. Og derfor har den nåværende IA-avtalen et sterkt fokus på forebyggende arbeidsmiljøarbeid. Vi som parter i arbeidslivet har samlet oss med en felles forståelse til hva arbeidsmiljø egentlig dreier seg om. Og vi har forpliktet oss til å jobbe sammen for å forbedre arbeidsmiljøet i norsk arbeidsliv. Arbeidsmiljøet handler om den jobben vi gjør hver dag. Dette handler om hvordan arbeidet organiseres, planlegges og gjennomføres. Noen tror kanskje at det finnes én oppskrift som passer overalt. Men sånn det ikke. Arbeidsmiljøet forskjellig fra arbeidsplass til arbeidsplass. Så tiltakene må tilpasses behovene og utfordringene der du er. Og da trenger vi lett tilgjengelig kunnskap om sykefravær og frafall i bransjer og i din bedrift. For å bidra til at vi jobber kunnskapsbasert, har vi i fellesskap med myndighetene utviklet bransjefakta, virkemidler og verktøy. Dette kunnskap om hva som viktig å jobbe med,
og hva som virker. Det er lett å tro at arbeidsmiljø er noe som jeg kan ta opp og jobbe med innimellom. Men arbeidsmiljø er ferskvare, så vi må jobbe med det hele tiden. Vi må jobbe sammen, ledere, tillitsvalgte, vernetjenesten, ansatte. For det arbeidsmiljøet handler om det, og er det arbeidet som vi gjør hver dag. Arbeidsmiljø påvirker arbeidshverdagen vår, og dermed også resultatene vi skaper. Et bedre arbeidsmiljø betyr et sterkere og tryggere arbeidsliv for alle. Derfor står vi sammen om det. For det arbeidsmiljø handler om arbeidet. Ja, det var de 8 partene i arbeidslivet som er med på dette prosjektet. Og alle dere nå, minst 3,5 tusen som ser på akkurat nå. Nå er det slik at på høyre side av dette videobildet deres, ser dere det alle sammen? Ja, det gjør dere. Og øverst her så står det «Logg inn på chat». Og der, vet du, nå kan du logge inn. Og så er det slik at der må du bare skrive et navn. Du bør ikke skrive e-postadresse. Du kan bare skrive et kallenavn, hva du vil. Og så må du trykke OK, og da kan du stille spørsmål. For nå skal vi ha en panelsamtale her i studio, og vi skal bruke rikelig tid til å ta imot spørsmål nettopp fra dere som ser på, og da er det sånn at det vil komme veldig masse spørsmål. Jeg kan ikke love å stille alle, så da må dere like, så de spørsmålene som får flest likes skal i hvert fall love å få stilt, og så kan jeg tillegg love til at de spørsmålene vi ikke rekker å svare på, de vil bli fulgt opp på ulike måter, laget nettsaker, etc. Og det vil dere få beskjed om hvor dere da kan finne svar på det dere eventuelt ikke fikk svar på her fra vårt studio. Og da er det en glede å ønske velkommen tilbake til statsråd Henrik Asheim og til Pål Molander fra Stami, som vi så, og Trude Vollheim er også med oss fra Trondheim via Zoom. Og i tillegg, velkommen til dere to. To av partene i arbeidslivet. Nina Melsom fra NHO og Roger Heimli fra LO. Og vi skal begynne med dere, rett og slett. Og når vi har sett på det som i dag har vært presentert, Roger, ikke sant, så tenker jeg at her vil det være mye ansvar på den enkelte arbeidsplass, og dermed også på den enkelte arbeidstaker og ledelse, og tillitsvalgte ikke minst. Hvordan skal dere liksom sørge for at kunnskapen og kompetansen da kommer ut til den enkelte arbeidsplass? Det blir en utfordring selvfølgelig, men denne portalen vil jo være et av de verktøyene vi da har for å kunne spre budskapet. Så må vi rigge vårt apparat, både tillitsapparat og arbeidsgivermåter, ta sin del, og staten må gjøre sitt, sånn at vi får både markedsført det, men vi har nå gitt nødvendig opplæring til å ta i bruk de verktøyene som vi nå utvikler. Mm. Og Nina, ikke sant? Altså, ingenting løses om det ikke løses på arbeidsplassen. Hva tenker du om ledelsesutfordringene knyttet til det? Altså, trenger vi bedre ledere? Trenger vi ledere med mer kompetanse på dette feltet? Jeg har lyst til å starte med å si at arbeidskraften er den største andelen av vår nasjonalformue. Og da er det liksom vinn-vinn. Det er viktig for nærværet, det er viktig for hindre fraværet, det er viktig for produktiviteten til en bedrift. Og hvis de ser det og får de riktige verktøyene sånn at du får til gevinster, så tror jeg dette ruller av seg selv. Så derfor så har jeg veldig tro på det som er virksomhetsnært og bransjenært. Det som hjelper meg og min bedrift. Og hvis både de ansatte, tillitsvalgte og ledelse ser det, så tror jeg man har tatt et veldig viktig første skritt. Mm. Men vi har jobbet med dette i mange år. Norge er jo på verdenstoppen, som vi har hørt. Er vi ikke gode nok allerede? Trenger vi enda mer? Vi kan jo ikke bli bedre enn å være verdensledende. Jo, jeg tror vi, når det gjelder arbeidsmiljø og fokus her, så kan vi alltid bli bedre. Ja. Og det har vi vist nå med det å gå nå ifra en reparasjonstankegang på arbeidsmiljø og til å være fokus på forebygging for å hindre skade. Det er kanskje et av de viktigste områdene vi er nå inne i den nye avtalen. Og igjen, så Nina sier, samarbeidet på arbeidsplassen, det er jo der løsningen ligger.
vi nasjonalt kan ikke fikse dette sånn, vi kan lage verktøyet til bruk, men det er på den enkelte arbeidsplass med en dialog mellom ledelse, tillitsvalgt, verneombud, sitte ned og hva våre utfordringer, og nettopp ha fokus på det. Og så kan vi komme med virksomheten, eller med verktøyene da. Og de må jo kunne brukes, og det har vært viktig for oss, å brukes både av store firmaer, men også og små og mellomstore virksomheter har vel så mye behov for verktøy i arbeidsmiljøarbeidet. Enten det er som sagt kontor, det er på byggeplasser, det er industrien, skolen, helsevesenet, så har de ulike behov. Det kan vi ordne for dem. Mm. Og Nina, det er et spørsmål fra seerne her, ikke sant? Som etter hvordan kan de motivere arbeidsgiverne til å ta i bruk den kunnskapen, verktøyene som finnes i arbeidsmiljøportalen? Altså, ikke sant? Litt det jeg spurte om i starten, men enda mer, ikke sant? Hvordan motivere dem? Jeg tenker for det første så er det et samspill, som Roger sier, at her må man på en måte minne hverandre om det som ligger inne på portalen, og kanskje også ha i portalen, så tror jeg også at hvis man får mulighet til å sammenligne seg med andre virksomheter i tilsvarende bransje, sammenligne seg med seg selv, hvordan gjorde vi det i fjor, eller hvordan gjorde vi det for en måned siden, hvordan går sykefraværet, går det oppover eller går det nedover, og det er jo litt nå i disse koronatider, så tenker jeg jo også at arbeidslivet er i en veldig endring, så selv om du var verdensmester i går, så er det ikke sånn at du nødvendigvis er verdensmester i dag, for det må på en måte vedlikeholdes hele tiden. Mm. Og det å følge med, og det vet vi at de bedriftene som ned til enhver tid har fokus på hvordan går det med meg og mine ansatte, de får resultater. Hvordan er det, Roger, hvordan er det med statens rolle her, tenker du? Ikke sant? Altså, dette er jo, vi har snakket mye om veldig mye ansvar på arbeidstakerorganisasjonene, arbeidsgiverne. Ikke sant? Hva slags utfordring vil du gi til statsråden som er med i studio her, på liksom hva som må også være på plass, ikke sant, for at ting skal fungere, at dere kan få gjort jobben deres? Ja, vi har jo et trepart samarbeid, og det er jo arbeidsgiversiden, arbeidstakersiden og staten i en dynamikk her. Vi kan gjøre vårt, så utfordringen min sånn til statsråden etterpå er liksom hva mener statsråden at regjeringen bør gjøre? Altså, på det nasjonale nivået så lager vi verktøyet, men det er jo igjen implementeringen ute i den enkelte arbeidsplass og sitte fokus på det, og hva mener statsråden at regjeringen bør gjøre i så henseende. Ja, Henrik Asheim, arbeids- og sosialminister, du sa jo i din innledning liksom, at altså, her er det en flott verktøykasse, ikke sant? Men hvordan kan du, ditt departement og regjeringen bidra til at verktøyene faktisk blir brukt slik de skal brukes? Nei, altså vi har jo valgt å løse dette med nettopp det trepartssamarbeidet vi har egentlig helt siden 2001. Det at man har en IA-avtale som gjør at vi sitter sammen med partene og blir enige om verktøy og noen felles mål. Og når vi gjør det, så er det også slik at partene kan komme med ønsker til oss på hva man ønsker å gjøre. Når vi får opp denne portalen nå, når vi får opp disse bransjeprogrammene, så er jo staten en part i det også, som gjør at vi kan samarbeide på en god måte. Men jeg har veldig tro på den tilnærmingen vi har akkurat nå, nemlig at utfordringen må løses ut på den enkelte arbeidsplass, fordi forskjellene også er så store mellom arbeidsplassene. Kanskje har vi hatt et litt for generelt syn på sykefravær, i stedet for å se at det er ulike utfordringer på ulike steder. Det kommer inn veldig mye spørsmål her fra folk som ser på, og det som er mest liket akkurat nå, det er hvordan vil dere beskrive bedriftshelsetjenestens rolle i denne satsingen på et bedre arbeidsmiljø, og jeg vet ikke om det er Trude eller Pål som kan si noe om det. Trude, er det noe samt bedriftshelsetjenestens rolle her, hva tenker du om det? Ja, jeg tenker at bedriftshelsetjenesten, den kommer jo til å få en viktig rolle og har en viktig rolle i dette arbeidet. Men det er jo sånn at vi som skal være med ut og veilede og informere, det er ikke ressurser som sånn til en kontakt, vi må gå en til mange. Og da er vi helt avhengig av å ha de som er stadigvæk ute i den enkelte virksomhet og kan bistå. Og der spiller jo bedriftshelsetjenesten en stor rolle. Så at vi vil kunne være med og både bygge kunnskapen til BHT, til å både veilede og gi informasjon og opplæring i verktøyene som vi har, så at de kan ta dette med seg og ta det i bruk ute i virksomheten. Så jeg vil si at sammen med arbeidslivssentrene til NAV, så vil BHT ha en stor og viktig rolle i dette arbeidet. Pål Molander,
Vi må snakke litt mer om disse verktøyene som finnes i denne portalen, spesielt da, ikke sant? Arbeidsmiljøhjelpen og en bra dag på jobben. Altså, ikke sant? Si litt mer om hva som er tenkt her. Ikke sant? Hva slags informasjon finner man? Begge de verktøyene har egentlig samme utgangspunkt. Vi har et nasjonalt faktagrunnlag som peker på okay, hva er de vanligste faktorene i forskjellige yrker og bransjer? Mm. I stedet for at vi bare skal herme etter det naboen gjør, eller det som er hippt og kult, og de tingene som vi kanskje vet ikke virker, men som er populært. Da. Mm. Så tenker man, ok, arbeidsmiljø handler om arbeidet, så går vi ned og finner fram til de faktorene. Og så er tanken at de der ute skal speile seg i de her, og tenke, ok, hva får vi til? Hvordan har vi gjort det? Hva kan vi ta med oss erfaringer videre der? Og ikke minst, hva er det som er utfordrende hos oss? Mm. Og så må de åpne for at det kan være andre ting enn det som er på topp 5 på den lista. Så vi omsetter dette her til noe som hvermannsen kan bruke på en enkel og god måte. Og vi går den der ekstra mila med å gjøre det bransjespesifikt. Det er masse arbeid, men vi tror det er veien å gå for å komme videre. Mm. Fordi vi er tross alt helt i tet. Det skal ikke stikke, synes du, at vi er gode på dette her, men vi må bli enda bedre, og det er fordi at demografien endrer seg. Mm. Så vi er nødt til å få trykk på dette her fremover, selv om vi er verdens beste. Mm. Og det er jo, hva er det idrettsutøvere sier, det er noe du har vært, eller noe du kan bli, og det er ferskvare. Ja. Så du er ganske sikker på at dersom man bruker disse verktøyene rett, så vil de liksom fleste forstå hvordan det fungerer, og det vil faktisk føre til at folk som ikke har en bra dag på jobben, etter hvert kan faktisk få det. Dette er ikke noe quick fix, men det setter virksomhetene i riktig modus for å jobbe med de riktige tingene, i stedet for å bare hoppe løs på ting som kanskje er veldig lett og fristende å gå løs på. Mm. Men her holder det ikke med kickoff på Geilo, her må du gjøre det hver eneste dag, og da preger det faktisk den jobben du gjør. Mm. Og den gode nyheten er jo at dette har jo med arbeid å gjøre. Mm. Så du forbedrer jo arbeidet også, det viser forskning. De som jobber kunnskapsbasert med dette her, som vi prøver å peke retning på, de får også bedre arbeid og bedre resultater. De gjør det faktisk bedre på børsen enn en del andre virksomheter som er tilsvarende, men som og i samme markeder. Mm. Det finnes det enkelte studier som viser faktisk. Mm. Nina, i NHO, ikke sant? Vi har nå i noen måneder, et halvt år, levd med en pandemi. Vi lever fortsatt med den. Vi vet ikke når eventuelt livet blir så normalt igjen, hvis det noen gang blir som det var før. Og det har jo gitt store utfordringer når det gjelder arbeidsmiljø. Ikke sant? Og denne portalen er jo laget før denne epidemien. Altså, sant? Så jeg tenker på likevel, hva tenker du er den viktigste lærdommen vi har hatt nå i disse koronatider, da, basert på arbeidsmiljø, ting som kanskje etter hvert kanskje bør inn i denne portalen også, ikke sant? Hva tenker du om det? Ja, og det tenker jeg vi var litt inne på i forhold til hva ønsker vi oss av regjeringen. Jeg tenker at det er veldig viktig med kunnskapsbasert tilnærming, fordi at hvis du tar våre virksomheter nå, så er det klart at de kan ha et fokus på sikkerhetsmessige hensyn. Og så kommer korona, og så skal man tenke smittevern. Og hvordan klarer man da å tenke, blir det for mye fokus på smittevern, og så glemmer man litt det sikkerhetsaspektet? Mm. Det kan være en sånn dobbelthet, og hvordan skal man klare å jobbe med det på en god måte? Mm. Der kan jo portalen gi deg noen tips og råd om det. Eller, som vi får veldig mye henvendelser rundt, det er dette med å sitte på hjemmekontor. Det er vanskelig å være leder, og det er vanskelig å være medarbeider. Mm. Hvordan kan man gi gode, konkrete tips og råd på hvordan man kan forholde seg til den tematikken, sånn at du klarer både å hindre fravær og få en produktivt arbeidsliv. Mm. Roger Ello, et spørsmål her som er om at arbeidet med arbeidsmiljø må bygges nedenfra og opp, og hva slags ressurser skal sikre at lokale verneombud ikke brennes ut? Det er ikke du som er ansvarlig for budsjettene, men likevel liksom, ressurser er jo også kanskje kunnskap, da, ikke sant? Altså opplæring, og verneombud vil jo spille en viktig rolle her. Ja, absolutt. Og derfor opplæring er en viktig del av den i avtalen. Og vi kommer til å gjøre vårt der og spre den kunnskapen som vi får. Men vi må jo også samtidig sørge for at begge parter får samme opplæringen. Det er jo en nøkkel i at både arbeidsgiver lokalt og arbeidstak og vernesiden og tillitsvalgte får samme opplæringen. I samme utgangspunkt når de skal ha tilnærming til spørsmålene. Mm. Så det blir viktig. Men da er det også igjen viktig at vernetjenesten får nødvendig tid til å utøve
virket sitt også. Mm, mm. Trude, i Arbeidstilsynet, baserer det, altså det er veldig mange som spør om denne bransjeindelingen, ikke sant? Nå er det en start. Aller først, nummer en, ikke sant? Hvorfor ble disse bransjene valgt ut av alle mulige valg man har? Og når kommer det, liksom, når rulles andre bransjer ut? Jeg kan starte med det siste først. Vi ruller vel fortløpende ut nye bransjer etter hvert som vi har fått tilpasset verktøy til enkelte de bransjene som enda ikke er nådd med verktøy. Når det gjelder hvorfor akkurat disse bransjene som vi har laget verktøy til nå, og som ruller seg nå, så handler det om at dette er bransjer der vi allerede har gjort mye jobb og hadde mye verktøy og fokus på det forebyggende arbeidsmiljøet. Så det var mye som allerede var laget til, både fra STAMI og fra oss, og som vi med enkle modifiseringer kunne legge inn i en portal og lanseres da samlet sett nå i dag. Så det er også bransjer som vi vet av statistikker har større utfordringer enn andre i forhold til sykefravær. Så det er viktig også i forhold til den risikoinngangen at vi målretter først mot bransjer og næringer eller sektorer som har en stor utfordring knyttet til sykefravær og frafall fra arbeidsplassen. Så det er nok de hovedårsakene som ligger til grunn at det er akkurat disse 7 som lanseres nå, og så vil vi altså fortløpende rulle ut nye bransjer etter hvert. Mm. Henrik, hvorfor tror du at vi, liksom at denne satsingen, liksom at den vil lykkes? Ikke sant? Altså du, i din innledning så hadde du liksom klart mål fra regjeringen på reduksjon i sykefravær. Ikke sant? Så helt konkret, hvordan tror du dette kan bidra til at regjeringen skal nå det som er målet? Ja, vi kan si at det er ikke bare regjeringens mål, det er jo partenes mål sammen med regjeringen, så det er noe vi jobber for i fellesskap. Og jeg tror veldig på nettopp det, at vi nå gir en verktøykast. Du spurte i sted også om ikke verneombudene kan bli utslitt. Jeg tror det er ganske slitsomt å være verneombud, hvor man hele tiden snakker om at sykefraværet er for høyt, og så vet du ikke hva du skal gjøre med det. Mm. Og det tror jeg ganske mange arbeidsgivere er frustrert over også. Nå får man et verktøy som gjør at du kan tilpasse også den bransjen du er på. Nettopp det at det kan være ulikhet mellom avdelinger på en jobb, det kan være ulikhet mellom 2 bedrifter i det samme lokalmiljøet, gjør at nå får man mer kunnskap, og jeg tror kunnskapsbasert tilnærming til dette, og at man er ute på arbeidsplassen det skal skje, det er nok en veldig riktig vei å gå. Og så er jeg helt enig med STAMI at dette er ikke en quick fix, trykk på denne knappen, nå er det løst. Men det er et veldig viktig verktøy på den lange veien vi skal gå for å få sykefraværet ned. Mm. Og alle spørsmålene, veldig mye spørsmål som kommer inn her, og veldig mange av de ser, altså, dreier seg om ledelse, Henrik, ikke sant? Og det er mye snakk om kompetanse, ikke sant? Kompetansereform, altså, det har vært buzzordet liksom, de siste årene, ikke sant? Så det er jo noe med sånn lederskapet her, altså hvordan skal man måtte sikre at det blir bedre? For det er jo et ledelsespørsmål også. Ja, og det handler jo på den ene siden nettopp om at jeg tror godt lederskap baserer seg på å ha kunnskap om hva som fungerer og ikke fungerer. Jeg tror det er mye lettere å ta beslutninger i fellesskap, både arbeidstaker og arbeidsgiver, på en bedrift. Hvis vi kan være enige om kunnskapsgrunnlaget, skulle vi prøvd ut dette. Når det bare blir et litt sånn negativt fokus som blir på at sykefravær er for høyt, så tror jeg det blir veldig vanskelig å komme opp med de konstruktive løsningene, og man kanskje låser seg litt på hver sin side. Mm. Så dette er jo et verktøy som skal forsøke å gjøre lederskapet også bedre ute på den enkelte arbeidsplassen. Mm. Men da, sant, da må man ha kompetanse, ikke sant? Og det koster, ikke sant? Altså, ja da, det koster, ja. Alt koster, men, ja. Men det er klart at det er jo den andre delen av det, nettopp at når man får en sånn portal som gjør at du kan ganske lett tilgjengelig få informasjon, og også altså best practice ute på forskjellige bedrifter og så videre, så tror jeg det arbeidet får helt ærlig bli enklere enn det ellers ville vært. Ja, Roger, ikke sant? Det er mye spørsmål om ledelse her, ikke sant? Hva tenker LO er, eller arbeidstakerne, som må til for å få bedre ledere? Som skal fikse den jobben? Jeg tror ikke vi kan trekke de opp på hatten, men vi er tilbake. Altså, en ting er selvfølgelig lederutviklingsprogrammer finnes jo. Altså, du kan gå på ulike, enten gjennom NHO eller andre arbeidsgiverorganisasjoner som kan rigge det å skolere deg og bli en leder. Mm. Men jeg har mer tro på at nettopp, som du sier, Henrik, hvis arbeidstakersiden og arbeidsgiversiden sitter seg ned og sier hva er våre utfordringer, hva er det? Og det er sant, og ofte der det begynner, for du vet ikke hva spørsmål du skal stille engang. Og ikke vet leder det, og ikke alltid vet de ansatte det heller, sant? Men da er det igjen verktøyet for å ha den bevisstgjøringen, liksom, ok, det er her utfordringen våres ligger. Mm. Ja, men da må vi gjøre noe med det, og hva kan vi gjøre? Mm.
Og det tror jeg en sånn prosess også er, utvikler du bedre ledelse. Og så har du selvfølgelig, kommer litt an på virksomheten også, så har du et styre over deg med inntjeningskrav, så har du, et press på deg som leder, eier du din egen bedrift, så har du kanskje noe annet. Men generelt så tror du løser det meste ved å sitte seg ned og samme bord og si, hva er utfordringen vår, hva kan vi gjøre i fellesskap, hvordan løser vi det? Til utvikler og ledelse. Trude, et spørsmål, altså offentlig sektor er jo vår største sektor, det er en som spør her, veldig mange har liket det, så kanskje mange fra offentlig sektor. Se på, når kommer det liksom en egen sånn bransjevis inndeling for offentlig sektor? Er det planer om det? Ja, vi har jo allerede laget i verktøyvaret, så har vi en mer generell inngang. Offentlig sektor i veldig stor grad handler jo om kontorarbeidsplasser. Og da kan mye av de rådene som gis i portalen allerede knyttet til de generelle rådene og veiledningen rundt arbeidsmiljøet være en god start. Så vil vi nok etter hvert utvikle kanskje enda mer spesifikke verktøy også for kontorvirksomheter som store deler av statlig sektor og kommunal sektor har. Men så vil det jo viktig å si at også i det offentlige så finnes det andre type arbeid, sånn at offentlig sektor er jo heller ikke lik, det er jo som alle andre virksomheter. Vi har kontorarbeidsplasser som kanskje preger stordelen, og så har du andre deler av offentlig sektor som er ute og bygger vei, som kjører traktor, og som har for slitasjeskader og så videre. Sånn at også innenfor offentlig sektor så må vi tilpasse verktøyene. Men jeg er helt sikker på at en del av de verktøyene som ligger der i dag, og som rulles ut i dag, også kan brukes av ulike del av offentlig sektor. Man kan nok helt sikkert finne noe som man kan ta i bruk og gjenkjenne på de ulike offentlige arbeidsplassene. Pål Stami, dere er en kunnskapsleverandør, ikke sant? Og vet vi det meste hva som må gjøres? Altså, har vi den kunnskapen vi trenger, eller er det fremdeles mange kunnskapshull på dette feltet her? Vi vet jo ganske mye om hvor skoen trykker, og så vet vi en god del om hvilke tiltak som virker. Men ikke nok, og arbeidslivet vet ikke nok om dette her. Og så er det som Nina og NHO sier akkurat, nå er det jo et enormt taktskift i arbeidslivet. Så her er det nye kunnskapsbehov som kommer hele tiden. Hva som skjer med koronaen som katalyserer digitalisering, andre måter å jobbe på. Det blir veldig spennende fremover som de som jobber med forskning på det feltet her. Men hvis jeg kan si en kort ting om ledelse, som jeg tror er veldig viktig, fordi jeg tror ledelse er litt overvurdert arbeidsmiljøvirkemiddel. Jeg tror de som lykkes for å ta det siste steget, rykke fra IT, som vi skal gjøre faktisk, da, de får til samarbeidet. Så hvis vi adresserer dette til ledelse og lederen alene, så vil vi neppe lykkes. Det handler om å gjøre det sammen og involvere de tillitsvalgte og de ansatte også på arbeidsplassen for å ta det siste steget. Og jeg tror jeg har ikke sett veldig mange ledere som rekker opp hånda og sier, hos oss så har vi arbeidsmiljøutfordringer. For det er ganske belastende og kan være stigmatiserende å si. Det er ikke så mange som tør å si det, for det er assosiert med sånn negative ting. Men dette her handler ikke om lovbrudd. Vi er ikke den delen av arbeidsmiljøskala nå. Nå er vi på den delen hvor vi skal bli enda bedre. Og da må vi faktisk tørre å stille spørsmålet, ok, hvilke utfordringer har vi hos oss? Og det er ikke noe å skammes over. På Stami har vi arbeidsmiljøutfordringer der også, skulle bare mangle. Hvis ikke så hadde vi mest sannsynlig stått helt stille. Og nå er det endringer og nye utfordringer, og sånn er det på alle arbeidsplasser. Også hos Trude i arbeidstilsynet, og i LO og NHO så har vi de utfordringene, og da må lederen være nysgjerrig, først og fremst. Og tørre å si, det er ikke noe å skammes over, hvordan kan vi bli bedre? Men samtidig så sier du at dette er noe man skal gjøre sammen, ikke sant? Altså arbeidstakere og ledere og Henrik, det er veldig mange spørsmål her som dreier seg om hvordan skal lederen bli bedre, ikke sant? Det er viktig, men samtidig så må vi ikke glemme arbeidstakernes rolle liksom, å finne løsning. Tenker du at det er noe av det nye her, at det er, bør vi ha enda mer fokus liksom, også på hva er det jeg kan gjøre selv, ikke sant? Bidra med selv? Ja da, og jeg tror at noe av det som er fint med sånn portal, at den kommer jo opp med forslag til løsninger. Den kommer opp med eksempler, den kommer med løsninger, i stedet for at man bare blir sittende og snakke om et problem, for jeg tror vi er ganske vant til å sitte og snakke om problemet. Sykefravær i Norge, og så er det litt vanskelig kanskje for mange bedrifter der ute, eller arbeidsplasser der ute å komme opp med, ok, hva kan vi prøve å gjøre? Og jeg har veldig, veldig stor tro på det, at det blir for enkelt å si at sykefravær, altså det er ingen som vil ha høyt sykefravær. Det er ingen som vil være bort fra jobb, og det er ingen som vil at de ansatte ikke skal komme på jobb. Så det betyr at alle er interessert i å løse det, og så må man bare erkjenne at det er et komplekst problem. Det er ikke én årsak til det, det er veldig mange forskjellige, og da må man også samarbeide. Ja, Nina, vil du kommentere det?
Jeg tror det handler litt om nysgjerrighet. Altså, hva er det som er min eller vår bedrifts utfordring? Og så må man skape en kultur på bedriften. Og da er det, mange ganger så kanskje man ikke engang, det er litt sånn uvitenhet eller ubevissthet rundt det. Så det første er jo på en måte å stille spørsmål. Hva er vår utfordring? Hva er det vi skal jobbe med? Og hvordan skal vi skape den kulturen som gjør at vi kan ta tak i det som er våre utfordringer? Mm. Og det er å få til den der spin-off-effekten der, som jeg tenker er bevisstgjøring, og så må man jobbe forebyggende, og så vil man da se at det gir på sikt resultater. Mm. Og det er, selvfølgelig, lederen har jo et ansvar, men lederen må gjøre det i samspill med de ansatte. Og får man da se resultatene, så ser man også at man får kanskje mer tilfredse kunder, man får et bedre produkt, og man får mer fornøyde ansatte, og man får ned sykefraværet. Så det er liksom dette, det er den der clue at dette må gjøres på en enkelte bedrift, og det må vi hjelpe til med. Ja, Roger, hva tenker du om det? Jo, jeg er enig, for det er jo tilnærmingen til IA-avtalen, at den er liksom ikke, jeg skal ikke stille spørsmål, hva kan jeg gjøre? Eller hva kan du gjøre? Hele poenget med det er jo systemavtale, hva er det vi skal gjøre i fellesskap? Mm. Det er jo det som er kjernen i avtalen, at vi skal nettopp stille spørsmålene sammen, og ikke gjøre det hver for oss. For det at hvis jeg jobber med mitt for å få et bedre arbeidsmiljø uten å ha med de andre, så har du allikevel et kommunikasjonsproblem. Du må liksom gå inn i fellesskap. Og da er jo det viktigste spørsmålet en leder kan stille, det er jo hva mener du? Sånn, det er jo åpningsspørsmålet, for da har du den dialogen, sånn, og da kan du ha tilnærme til at dette er noe vi har felles. Og da har jeg tro på at det gir mye, mye høyere effekt og sitter i gang en del andre reaksjoner, nettopp når du har den form for spørsmål, tilnærming fra en leder. Trude, denne portalen, det er jo utrolig mye informasjon der, ikke sant? Den ser jo ekstremt pedagogisk ut. Og så er det jo sånn da, hvordan vil den bli endret etter hvert, altså oppdatert? Altså vil det, når man bruker den, vil bransjene som bruker den aktivt, skal de sende inn måte, rapporter? Altså liksom, hvordan skal dere få tilbakemeldinger for å sørge for at den skal bli enda bedre? Nei, det er jo mange måter å gjøre det på, og vi kommer jo til å evaluere portalen fortløpende, så også vedlikeholde og utvikle den. Og da vil vi jo få innspill direkte til oss gjennom kanaler vi har. Og vi vil også få det helt sikkert i samarbeidet, som det gode samarbeidet som vi har med partene i arbeidslivet, som vil gi oss både tips og tilbakemelding om forbedringspotensialet også hos i portalen og den kunnskapen og informasjonen som vi legger ut der. Så vi er helt avhengig av at portalen skal være up to date og hele tiden speile og møte det arbeidslivet som vi har rundt oss den hver tid. Så vi er helt avhengig av å få gode innspill om både hvordan den fungerer, men også om endringer som er viktige at vi er oppmerksom på å få tatt inn. Mm. Så jeg har lyst til å, hvis jeg får lov å knytte lite kommentar til det med samarbeidet på arbeidsplassen mellom leder og arbeidstaker. Jeg tror det er et kjempeviktig poeng, akkurat dette med samarbeid på den lokale arbeidsplassen. Og vi kan levere mye kunnskap gjennom portalen og gjennom den veiledningsenheten som vi har nå iverksatt i arbeidstilsynet. Men den viktigste informasjonskilden for ledelse er kanskje nettopp det å samarbeide og snakke og lytte til de ansatte. Hvor er det skoen trekker? Og så er det viktig at de ansatte også er konstruktive i sine løsningsforslag og jobber tett sammen med ledelsen. Og jeg tror at det er den eneste rette veien og den viktigste veien for faktisk å få til gode lokale løsninger på den enkelte arbeidsplass. Det er mye kunnskap i å lytte på hverandre og lære av hverandre. Og Pål, helt kort til slutt her, dette er jo en gavepakke til forskerne, ikke sant? Her kan det lages mye bra forskning fremover, og dere kommer til å følge dette tett, ikke sant? Og sørger også for at innholdet er oppdatert, basert på forskning og kunnskap. Selvfølgelig så vil vi gjøre det, og der vil partiet spille en viktig rolle i å definere rekkefølge på hvilken bransje som kommer nå videre fortløpende. Mm.
Og dere, da har vi kommet til en veis ende her i studio. Takk for at dere var med alle fem. Vi har fått inn veldig masse spørsmål. Vi har allerede tatt kopi av alle spørsmålene, sendt over til de som skal ha dem, slik at det skal jobbes med å lage litt svar på det som dere har lurt på. Og da skal vi rett og slett avslutningsvis til Steinkjær sykehjem. De har testet ut arbeidsmiljøet. Miljøportalen, altså vært en liten testkanin der oppe. Men, og før vi gjør det da, ikke sant, så er det bare en ting å si her fra studio, og det er å si takk for følge, og ha en god dag på jobben. Nå til Steinkjær. Arbeidsmiljø for meg er jo hvordan man har det på jobb. Da både fysisk og psykisk. Her på sykehjemmet så jobber vi målrettet mot arbeidsmiljø. Vi har en egen HMS-gruppe. Det er partssamarbeid med ledere og tillitsvalgte som har regelmessig møter. Der ansatte får komme med sine problematikk som vi tar opp i den gruppa, og vi er enige om det som skal skje videre utover. På sykehjemmet så arbeider vi med arbeidsmiljø i HMS-gruppa hver gang vi har møte, som er sånn 4. til 6. hver uke, så har vi arbeidsmiljø på agendaen. Da tar vi en runde om hva som foregår ute i avdelingene, hva tilbakemeldinger ansatte har gitt, og så jobber vi med det. Og samtidig så er jo arbeidsmiljø et tema i den daglige driften også. Ting tas opp og snakkes om, og ja, hvordan kan vi gjøre hverdagen god for hverandre. Det som er bra med arbeidsmiljøportalen er at det samler informasjon på samme plassen, at vi kan gå inn og få kunnskap om det som omhandler arbeidsmiljø. Det som er bra med arbeidsmiljøportalen, det var at det var enkelt å finne fram. Vi fikk svar på det vi lurer på fort. Vi ser for oss at ansatte kan involveres i forebygging med å delta. Først og fremst gjennom tillitsvalgsapparatet og verneombud inn i HMS-gruppa. Men vi ser også for oss at dette er et verktøy man kan bruke på personalmøte. Der ansatte får være med på å svare og prioritere tiltak. Som tillitsvalgt så synes jeg det er viktig at ansatte blir involvert i forebyggende arbeid på arbeidsplassen sin. Det vil jo gjøre at de blir involvert i arbeidsmiljøet sitt selv. De må gjøre noe for sitt eget arbeidsmiljø. Styrkene i arbeidsmiljøet vårt, det er at vi har fått en godt velfungerende partsgruppe som vi har god samarbeid med ledere og tillitsvalgte. Det har vært veldig bra.